flink, Filippa. Er det såpe? Oi! Cynthia er fadderbarnet vårt. Hun blir 6 år. Så har hun en lillebror på 3 år som heter Blaise. Mamma Konsole og pappa Emanuel. De bor jo i ei jordhytte. Og de var visstnok av de familiene i landsbyen som hadde minst. Så de har veldig lite. It's a friendship bracelet. Filippa will have the same. Det armbåndet skal symbolisere vennskap og lykke. Uansett hvor det er og uansett hva som skjer, så bringer det lykke. Oi! Her har du en jobb å gjøre. Does women do more than men here? Yes? So it's harder to be a woman than a man? Yes? Gragoy. Do you think Cynthia will have the opportunity to go to school? Kibazo nuko aho biga ni kure. Harimo abana bajyayo n'amagare. Twebwe rero kugerayo ni kure n'amaguru. Do you think that you will be able to buy a bicycle? Bibaye ari nk'ibukunze kubona ntago ari vuba kuri njye. Jeg tror ikke jeg har forutsetninger til å forstå det livet hun lever. Hun har bekymringer som er så store at jeg ikke kan klare å fatte det, på en måte. Alt føles bare meningsløst. Jeg føler jeg må gjøre noe, men hva? Det er så forferdelig urettferdig. Fadderbarnet vårt trenger en sykkel for å komme seg til skolen. Vi har 5 sykler stående i garasjen. Det går ikke an å leve i en verden som er sånn. Det går ikke an at noen har skjedd sinnssykt mye, og noen har ingenting. Hvordan går det an? Jeg føler ikke jeg har noen som helst rett til å sitte her og gråte. De smiler og ler, og så setter jeg meg ned og får sammenbrudd, fordi jeg synes det er leit. Hvor må du kjenne seg? Yes. This, dad, papa. What are your dreams for Cynthia? Kwiga nayo narabikunda, gasibye ko byarangiye nakomeje ngo nige. Ubwo rangiye numva yuko yakomeza kwiga nayo nashikije nayo akayakomeza. I hope so too. I am so impressed by you. In so many ways. And also I think it's amazing that you are hopeful and that you wake up every day and continue to fight and to improve your kids' life and give them enough food and everything. So you're really strong, and I admire you very much. Now we're too sanjir. One!
Vi skal få besøke en førskole som er finansiert av bidrag fra planfaddere. My name is Filippa. Vi skal Filippa, men så vil jeg ha Filippa. Filippa! Vi vet jo at det ligger i planene til plan å bygge et lignende tilbud i nærheten av landsbyen til Sentia. Jeg håper jo at om jeg reiser tilbake til Rwanda om ikke så alt for lenge, at det vil være et prosjekt som er i gang. Øyne, øre. Det eneste som jeg på en måte holder meg litt fast i, er at å være planfadder hjelper. Det skjer ting i denne landsbyen. Det betyr noe for Sentia og familien hennes. Å vite at det sitter noen og heier på andre siden av verden. Og selv om det er lite i den store sammenhengen, så ser jeg hvorfor det er bra at man er fadder.